Ja, men jeg tenkte bare for å se det. Ingen av dere sa andre i kveld. Vi er bare 14 år. Ja. Nei, vi har ikke det. Himmelen, og så samle hendene før de ned foran hjertet. Slir, er du vel tilbake? Jeg skal gå, ja. Ja, ja, vi har akkurat begynt. Takk, takk, takk. Og vi gjør det igjen. Strekk armene ut til siden og opp mot himmelen. Samle hendene før de ned foran hjertet. Og igjen, pust inn. Strekk armene ut og opp mot himmelen. Fint, dere. Da kan dere snu dere tilbake mot meg. La oss legge hendene på magen. Du må gjerne lukke igjen øynene og ta en dyp innpust. Og kjenn at dette er en stund dere gir dere selv og barnet deres. Og dere må gjerne stryke litt på magen og gi litt kjærlighet til det lille barnet som ligger der inne og venter på å få lov til å komme ut til dere. Ja, så fin. Fin. Og igjen, la oss puste inn, dyp, dyp innpust. Da kan dere forsiktig begynne å bevege litt på hender og føtter. Kanskje vil du strekke deg litt. Når du er klar, så kan plassere hånden foran magen. Og forsiktig skyve deg opp i sittende stilling. Namaste. Namaste. Hei, jeg må nesten få lov til å hilse på deg. Hei, Stine heter jeg. Hei, Anke heter jeg. Det var helt fantastisk. Å, tusen takk. Det var skikkelig. Har dere hatt hverdag? Ja da, det har vi. Det. Hvor langt er du på vei? Mm. Eller, ja, kan jeg gjette? Cirka 15 pluss 2, kanskje? 15 pluss 2, ja. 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 Hvordan er formen da? Jo, man blir vel litt kvalm og sånn. Ja. Er ikke det? Ja. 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 Er det første mann? Mm. Det var på tider da. Ja. Nei, men du får ikke vare på deg selv da. Ja, så ses vi i morgen. Takk. Ja, ha det. Ha det.